Idéene videoen skal vise hvordan vi kan bruke Python for å beregne en satellittbane. Så vi får følgende oppgave: er en satellitt med masse 100 kg går i bane rundt jorda. På et tidspunkt er avstanden til sentrum av jorda 4,0 ganger 10 opphøyd i 7 meter, og satellitten er farten 2,4 ganger 10 opphøyd i 3 meter per sekund, vinkelrett på avstanden til jorda. Lag et program som simulerer satellittens bane rundt jorda og presenterer bane grafisk. Så på høyre side nederst har jeg tegnet jorda med sentrum S og sirkelbane til satellitten. Ok. Farten V på et tidspunkt av vinkelrett, den er i rød farge. Gravitasjonskraft peker nedover i svart farge mot sentrum. I blå farge er det er posisjonsvektoren R. Og i grønn farge det er enhetsvektor ER som peker mot sentrum av jorda. Ok? Og vi vet at vektoren stor G, det er lengde til vektoren som er stor G ganger enhetsvektor ER. Fordi disse to vektorene ER og stor G, de er parallelle. Ok? Jeg har tegnet også det koordinatsystemet jeg skal bruke, X og Y. Nå, før vi lager programmet, må vi definere hva blir komponentene til disse tre vektorene ER, R og V for å kunne skrive disse verdiene i Python-programmet. ER, det er enkelt, vi ser, den er ingen komponent X. Så det blir null. Og så vi må oppgi den lengde i forhold til u-akse. Og vi vet at den blir negativ, for ER peker nedover. Og lengde på ER, ikke sant? Det skal være vektorposisjon delt på lengde til vektorposisjon. Hvis vi ser nå posisjonsvektor R, den har ingen komponent langs x-aksen. Og den komponent langs u-aksen er positiv fordi R peker oppover. Og selvfølgelig det er lengde mellom jordasentrum og satellitten, som er 4,0 ganger 10 opphøyd i 7. For vektoren V. Og vektoren V, vi ser at den er vinkelrett i forhold til posisjonsvektoren. Så det er bare en komponent langs x-aksen. Og det er farten, så det er 2,4 ganger 10 opphøyd i 3. Og det er ingen VU. Så når vi har definert dette før vi skriver programmet, så er det viktig med en tegning å definere vektorene matematisk og anvende disse i programmet. Så da, jeg begynner med programmet. I linje 11, jeg definerer derfra alle konstantene, og den første det er masse til satellitten, så M er lik 100. I linje 12, jeg definerer masse til jorda, 5,972 ganger 10 opphøyd i 24. Vi definerer også gravitasjonskonstanten, og jeg kaller det for gamma. 6,67 ganger 10 opphøyd i minus 11. I linjene 16 og 17, vi definerer startverdier for posisjonsvektor og fartsvektor. Og siden det er vektorene, så vi må bruke funksjon error. Så vi har 0 og
4 ganger 10 opphøyd i 7 for satelliten, og for farten på satelliten, jeg mener posisjonen til satelliten, men for farten via 2,4 ganger 10 opphøyd i 3 og 0. Det er det vi hadde funnet matematisk før vi begynte med Python-programmet. Og selvfølgelig TA0 på starten. Så vi skal lage bare en liste. Det er liste med posisjoner. Så vi skriver R-liste er lik R i. Så R-liste er lik R. Beklager. Og så må vi definere akselerasjonen. Og akselerasjonen skal variere i forhold til R. Ikke sant? Avstand fra satelliten til jordasentrum. Så vi definerer først i linje 25 den absolutt verdi til gravitasjon, som vi vet at tyngdekraft, stor G, det er gravitasjonskonstant, gamma ganger masse til satellitet, ganger masse til jorda, del på lengde til posisjonvektoren, så norm R. Og når vi bruker norm R, det er for å finne lengde til en vektor. Så størrelse til R som er avstand mellom satelliten og jordasentrum. Oppe i de andre, det er Newtons gravitasjonskraft. Formel. Og så vi definerer ER, ikke sant? Enhetsvektor. Så det er minus R del på lengde til vektoren R, så minus A del på norm R. Og så vi definerer at gravitasjonsvektoren, det er størrelse G, så stor G, ikke sant, ganger enhetsvektoren. Og vi vet at akselerasjon, det er summen av kreftene del på masse, så det er stor G del på M. Og så vi returnerer akselerasjon. Vi velger tidssteg som er på tid, og programmet skal regne ny akselerasjon, ny fart og ny posisjon og ny tid fram til t er 100 000 sekunder, og fremdeles når lengde til posisjonsvektoren er større selvfølgelig enn radius til jorda. Som vi har skrevet 6,3, som er 6371 kilometer. Så det er det samme som 6,371 ganger 10 opphøyd i 6 meter. Så her, vi beregner ny akselerasjon, vi beregner ny fart, vi beregner ny posisjon, og vi beregner ny tid. Når vi har gjort dette, selvfølgelig må vi sette alle posisjoner i en liste i 2D. Og det er det som skjer i linje 42. Så deretter må vi ta inn bare grafen. Så vi bruker ny funksjon som vi lærer nå, axis, equal for å ha like akser. Titel dere vet, vi skal kalle satellittbane. Vi definerer x og u-akse. Så x i meter og u i meter. Og linje 49. Ikke for å lære det utenat, men dette er en funksjon for å lage en sirkel, så det skal være å tegne jorda. Sentrum 0,0, fordi det er det vi bestemmer at sentrum til jorda skal være i origo. Og selvfølgelig radius til sirkelen må være radius til jorda, så 6,371 ganger 10 opphøyd i 6 meter. Og så plottfunksjon for å lage grafen, ikke sant? For å plotte de forskjellige posisjonene. Så vi må sette posisjonene i x med x-verdien og u-verdien. Så derfor har vi 0 og så 1. Og så viser grafen, så funksjonen sånn. Dersom jeg kjører programmet, får jeg dette, så dere ser i blå. Det er jorda, og
i den ellipse i blå, det er satellittbane. Så veldig viktig før dere skriver Python at dere klarer å skrive matematikkskomponentene til de vektorene som dere skal bruke i selve programmet. Ok? Takk for meg.